På ettermiddagen dukket opp et gøyt par i Lazaron-klassen. Hun 164 kilo, han det samme med bagasje. Men han veide inn på 52,6 uten bagasje. Det var Vidar og Signora. Det viste seg at de var ca. 30% mer morsomme enn gjennomsnittet. Fytte helvete, Arne! Se på den sugga som kommer der! Det er LRS, slår jeg rett i skoa! Ja, for det er slugge. Å fy! Ja, men det er ikke litt for tett innpå de andre her, da. Men gjør det som jeg sier. Ellers blir det liggende resten av ferien. Åh, hei! Sitter dere her og hygger dere? Fy faen, da kommer den jævla sugga der. Da har hun pratet litt med damene. Går vi og hjelper om hverdagshelten der? Ja, det gjør vi.